Når vi regner med vanlige tall, så har vi en del kjente regneregler for multiplikasjon, som for eksempel at hvis du tar 2 ganger 3, så er det det samme som 3 ganger 2, nemlig at multiplikasjon, rekkefølgen på multiplikasjon, spiller ikke noen rolle. Svaret her blir 6 uansett. Og lignende regneregler har vi også for skalarproduktet, nemlig at a-vektor prikk b-vektor er det samme som b-vektor prikk a-vektor. Jeg skal bare skrive opp 3 regler nå, så skal vi snakke litt mer om bevis. En annen regel som vi også har for vanlige tall, det er nemlig at hvis du tar en vektor, og så tar du prikkproduktet mellom det og summen av 200 vektorer, så vil det være det samme som, du kan bare tenke på det her som vanlig multiplikasjon med en parentes, nemlig at du tar først og multipliserer det med det første leddet, så vi får a-vektor prikk b-vektor, pluss a-vektor prikk c-vektor. Og det er noe som også stemmer for vanlige tall. I tillegg så har vi at hvis du tar en eller annen konstant, så dette er bare en skalar verdi, bare tall, multiplisert med en vektor, og så tar du og multipliserer det med en annen skalar, multiplisert med en annen vektor. Så husk at dette blir jo bare en ny vektor, der hver komponent i a-vektor er multiplisert med tallet x, og dette er tilsvarende for b og y. Og resultatet av det vil da bare bli at du kan multiplisere sammen de to skalare verdiene først, og så multiplisere det med skalarproduktet mellom a-vektor og b-vektor. Så det er 3 veldig fundamentale regneregler vi har for skalarproduktet. Når det kommer til å bevise dem her, så har jeg tenkt å egentlig bare bevise ett av dem, fordi det å prøv å bevise det på egen hånd er såpass viktig at jeg vil ikke at folk skal tenke at ja, men da tar jeg bare og ser på at han beviser det, og så satser jeg på at det er nok. Det å gå gjennom sånne bevis er såpass lærerikt at det er ikke noe jeg har lyst til å risikere å ta fra det. Så jeg skal ta og føre et lite bevis for den regneregelen, og de to andre regnereglene, de kan du i veldig stor grad føre på samme måte. Så hvis vi starter med 2 arbitrære vektorer, som er n dimensjoner, nemlig at vi har a1, a2, og så videre, helt til an. Så det kan være en 10.000 dimensjonal vektor, hvis du vil det. Dette gjelder for vektorer av alle store dimensjoner og små. Og en b-vektor som har like stor dimensjon, så den vil også ha n komponenter. Og når vi da tenker på skalarproduktet av dem, så vil jo det være at vi multipliserer sammen komponentene enkeltvis. Så a1 ganger b1 pluss a2 ganger b2 pluss og så videre, helt opp til an ganger bn. Men a1 og b1 og a2 og b2 og så videre, det er jo bare skalarer, det er bare tallverdier, og vi vet at når vi multipliserer sammen tall, så spiller ikke rekkefølgen noen rolle. Så vi kan godt skrive det her som b1 ganger a1 pluss b2 ganger a2 pluss og så videre, helt opp til bn ganger an, og det vil da være definisjonen av b-vektor prikk a-vektor. Og med det så har vi bevist at a-vektor prikk b-vektor er det samme som b-vektor prikk a-vektor. Og den samme ekspansjonen, sånn som vi har gjort her, det er essensielt det samme du vil gjøre for å bevise de to andre regnereglene også, men det er bare litt, kanskje litt flere steg, men det er i stor grad samme prinsipp vi følger der. Så jeg anbefaler å prøve seg på dem. Kanskje jeg kan lage en egen video med de bevisene litt lenger ut i spillelista. Men jeg anbefaler virkelig å prøve seg på de bevisene. Selv om du ikke får det til, så er det som regel mer læring i å prøve og feil, enn det er i å bare se på at noen andre gjør det. En annen ting jeg hadde lyst til å snakke om i samme video, det er det vi kaller for en vektor kvadrert. Og når vi snakker om en vektor kvadrert, så snakker vi bare om en vektor prikket med seg selv.
Så det vil si at vi bare tar prikkproduktet mellom en vektor og seg selv. Og hvis vi bruker den geometriske definisjonen her, der hvis du har en a-vektor prikk b-vektor, så vil det være lik lengde av a-vektor gange lengde av b-vektor, gange kosinus til vinkelen mellom de to vektorene. Vel, her vil jo det bli lengde av a-vektor gange lengde av a-vektor, gange kosinus til vinkelen mellom to av den samme vektoren. Vel, hvis du har en vektor som går sånn, det er a-vektor, så går jo den andre a-vektoren også sånn, og vinkelen mellom dem er jo 0 grader. Det vil si at vi får kosinus til 0 grader, og kosinus til 0 grader er jo 1. Så det vil si at vi bare får lengda til den vektoren oppe i de andre. Så den lille regla der, der en vektor oppe i de andre, som vi bare har definert som å være skalarproduktet mellom den vektoren og seg selv, det vil faktisk bare være lengda av den vektoren oppe i de andre. Og så, det siste jeg tenkte vi kunne gå gjennom i den videoen her, det er kvadratsetningene for skalarproduktet. Nemlig, hvis du tar a-vektor pluss b-vektor og kvadrerer det, så skal du få de samme kvadratsetningene som vi har for vanlige tall. Det vil si at a pluss b i andre er lik a i andre pluss 2ab pluss b i andre, og så har vi andre kvadratsetning som sier at a minus b i andre er lik a i andre minus 2ab pluss b i andre, og så har vi et tredje kvadratsetning, også kjent som konjugatsetninga, som er a minus b gange a pluss b, som er lik a i andre minus b i andre. Og de kvadratsetningene gjelder faktisk også for vektorer, pluss 2 gange a-vektor prikk b-vektor, pluss b-vektor i andre. Og da husker vi igjen at når vi kvadrerer en vektor, så er det bare det samme som å ta lengden av din vektoren og kvadrere det. Men jeg tenkte igjen at jeg skal føre beviset for første kvadratsetning, og så kan du få bryne deg på de to andre. Så når vi tenker på den her, når vi tenker på, det her er jo summen av to vektorer, og det er jo bare en ny vektor, sant? Men vi kan godt skrive ut det her som a-vektor pluss b-vektor, prikkprodukt, a-vektor pluss b-vektor. Når vi kvadrerer noe, så er det bare det samme som å gange med seg selv. Og nå kan vi ta hele det her og multiplisere, og egentlig bare bruke denne loven, der hvis vi kaller det her for c-vektor midlertidig, så vil det her bli lik c-vektor multiplisert med a-vektor pluss b-vektor. Så egentlig er jo begge c-vektor, men kanskje det her er litt mer tydelig hvis vi skriver det på den måten. Fordi nå kan vi bruke den regelen her som sier at vi kan bare ta denne og multiplisere med de to leddene enkeltvis. Vi får c-vektor prikk a-vektor pluss c-vektor prikk b-vektor. Og når vi skriver c-vektor som a-vektor pluss b-vektor igjen, så betyr det at vi har a-vektor pluss b-vektor, det er bare den c-en her, prikka med a-vektor, pluss også det samme her, prikka med b-vektor. Og så kan vi gjøre akkurat det samme igjen, og bare distribuere denne tilbake inn, så vi får a-vektor prikk a-vektor pluss b-vektor prikk a-vektor. Da har vi ganget den med begge leddene oppi den parentesen. Og så gjør vi det samme her, vi får b-vektor gange a-vektor pluss b-vektor gange b-vektor. Dette er det samme som a-vektor i andre, pluss, og nå har vi to. Vel, vi vet jo nå at b-vektor gange a-vektor er det samme som a-vektor gange b-vektor, så vi kan godt skrive det her som 2 gange a-vektor prikk b-vektor, pluss det her som bare er b-vektor i andre.
Og med det så har vi bevist første kvadratsetning for skalarproduktet. Og igjen, de to andre kvadratsetningene kan føres på stort sett akkurat samme vis.